Ja, nå er vi da ved fjerde naturreservat på Kjerringøy. Nå skal vi først og fremst inspisere og passe på at det ikke er noen som har sett opp telt, for det har vi fått høre i dag. Det er strengt forbudt. Hvis vi kommer over noen som har telt det, så vil vi da kappe bardunene uten forvarsel. Og så legge på sprang. Ja. Så det blir spennende. Ja, her kommer vi ned til stranden, og det er jo et fantastisk flott skue. Vi så til og med to fugler som lette. Det var de to første. Kjempeartig. Her ser vi jo ingen telt. Det blir vi veldig glad for. Jeg tror de er glad for dem som eventuelt tar lie i de teltene også, hvis vi har kommet over dem. Så er det jo ekstremt mye tiltunge her i... Det er flott. Så går vi veien videre. Her har vi funnet noen gamle inskripsjoner i sandet. Kjempespennende. Jeg tror dette kan bli den nye severdigheten på Kjerringøy. Dette må jo være prehistorisk. Selv om jeg gjetter på før dinosaurene. Før dinosaurene var påtenkt. Før den første dinosauren lag og svømt inn i pungen til opphavsfaren. Ja. Da er vi kommet oss opp på en av knausene her oppe for stranda. Og så ser vi at en fantastisk utsikt over en fantastisk natur. At det går an. Synd at det er bare styggkaldt, 10-12 grader. Men Sissel har kledd på seg, så det går bra. Har med vann. Alltid beredt. Alright. Ja, nå er vi kommet på yttersiden av fjerde fuglefredningsområde, og det her det blir jo bare finere og finere. Jeg skal ta dere, vise dere panoramaet rundt her, ut mot Storhavet som kommer inn, og så kan vi dra det over mot det som er da Kjerringøy handelssted, som er bakgrunnen for flere av Knut Hamsun sine romaner. Herbjørg Wassmo har hentet inspirasjonen på her. Og det forstår vi. Det forstår vi. Det er en fantastisk natur og ekstreme kontraster. Ja. Thank you.